Nå står altså Tore Sagen og Egil Hegerberg klar til en parkour-duell. Og så skal vår ekspert Håkon avgjøre hvem som best å bevege seg mest energieffektivt opp denne store firkanten vi ser her, og ned av den store firkanten. Dere klare, gutter, med deres metoder? Ja. Yep. Det jeg tenker lurt at jeg skal visualisere det jeg ønsker å gjøre, og det jeg ønsker å gjøre å komme på toppen av firkanten. Og at veggen ikke skal ha noen hindring, så det egentlig bare å hoppe rett opp. Ja. Det en mental greie dette her. Ja. Har du lest en bok om Northug? Den der tenker stort, liksom? Ok, den har ikke lest, eller leser ikke sånne bøker. Så da tenker jeg at det går greit. Ja, vær så god. All right. Ok, kan du telle til tre eller noe, for jeg foretrykker det? Jeg Hvis du foretrykker det, så teller jeg til tre. Jeg skal klappe, ja. Det fint. En, to, tre. Slå du kneg? Er det en måte å skjule smerte på? Det var flere forsøk, ikke? Ja da, så klart. Her har vi hele kvelden, så det er ikke sånn. Kom igjen, Tore. Kom igjen! Ikke feig på laget vårt. Ja! Det var Tore Sagen forsøk på parkour. Hvilken teknikk brukte du for å komme deg ned? Det sa du ikke noe. Nei, jeg tenkte bare, hvis jeg ruller ned, så bruker jeg minst mulig energi. Ja. Det var det jeg gjorde. Så nedrullingsteknikken du brukte? Ja. Egil Hegerberg, vi er spent på deg. Kom med deg opp ved hjelp av energieffektive metoder og alle fysikkens lover. Hva skal du gjøre? Nei, altså, dette her er gammelt nytt for meg. Jeg er oppvokst på Bøler. Jeg måtte forsere Blotterskauen på vei til skolen hver dag, så dette her klarer jeg. Det viktigste, det er å møte veggen med respekt. Så hvis jeg bare behandler den med respekt, så vil den på en måte hjelpe meg over. Hva var teknikken hvor du brukte for å komme deg ned? Håpe på det beste.